Nå sitter jeg i dette helt fantastiske studiet. Jeg er kjempeheldig, jeg har arbeidsstipend. Det er nesten litt sånn rart å ha fått dette studiet. Jeg er veldig glad i det her DIY og hands-on. Hvis jeg hadde fått noen andre til å sveise dette her, så var det sikkert blevet for bra sveist. Jeg liker motstanden i sveisen, og nå er jeg kanskje begynt å bli ikke for bra, men nå kan jeg kontrollere det mer. Jeg kan kontrollere å få noe sprut og noen ujevnheter, for ellers så blir de for statiske, rett og slett.